Hei, i dag er det toppen quiz dag 3, og i dag er det 10 spørsmål om geografi. Spørsmål nummer 1. Hva heter hovedstaden i Norge? Spørsmål nummer 2. Hva er det største landet i verden? Spørsmål nummer 3. Hva heter det minste landet i verden? Et hint er at der bor det bare 1000 mennesker, og dette landet ligger inne i hovedstaden i Italia. Spørsmål nummer 4. I hvilken land bor det flest mennesker? Spørsmål nummer 5. Det er bildet av et veldig kjent tårn som er i Paris. Jeg lurer på, hva heter tårnet? Og hvor høyt er det? Spørsmål nummer 6. Hva heter det høyeste fjellet i Norge? Spørsmål nummer 7. Hva heter det høyeste tårnet i Trondheim? Det er et tårn som vi kan se ifra barnehagen, og kanskje spesielt når vi går ned veien til parkeringsplassen utenfor barnehagen. Da ser vi det veldig godt. Og så til slutt er det 3 hovedstadsspørsmål. Hva er hovedstaden i Sverige? Hva er hovedstaden i Danmark? Og siste spørsmålet. Det vanskeligste hovedstadsspørsmålet vi har. Hva heter hovedstaden i Burkina Faso?